Jeg står her med Åge Skinstad, og vi jo litt spente her på å ski gjennom vores 10 kilometer fristil, nei, unnskyld, 15 kilometer i morgen. Sjur Røthe jo vårt lokale håp. Hva tror du om det? Ja, Sjur en av de absolutt beste fristilløpere vi har i Norge. 15 kilometer fristil har gått bra veldig mange ganger, så jeg har jeg vel nesten litt vossing når jeg sier at jeg har veldig tro på Sjur jeg også. Tror du, eller vi håper jo selvsagt at dette kan bli en duell mellom Sjur og Petter Northug, men er det for mye å håpe? Jeg tror både Sjur og Petter er to av de som skal være med og kjempe om Norgesmesterskapstitlen, så jeg tror det er veldig godt tippe, så kommer det sikkert noen flere inn i tillegg. Hva tenker du i forhold til alt det oppstyret som har vært i media om Petter kommer til NM og prioriteringer i forhold til dette her? Nei, jeg synes vel det er litt historieløst faktisk av de som prater på det. Nå var jeg med selv som aktiv i NM første gang i 1985. Jeg har vært på alle NM etter det, og jeg tror ikke noen av det i NM at alle det beste har vært med. Her på Voss så ser det ut som samtlige av det beste er med og går en eller flere distanser, så det synes jeg Voss skal være veldig fornøyd og stolt av. Så har vi en liten kuriosa. Det er en som heter Kristen Skjeldal og Thomas Alsgaard. Hva tror du om den duellen? Ja, det er litt vanskelig å spå. Det som er litt fint med dem er vel at de er vel omtrent de to eneste i feltet som jeg begge to har sli selv i skiren, selv om det begynner å bli ganske mange år og kilo, ser jeg. Så, ja, Kristen har jo trent hardt i alle år. Thomas har gjort et formidabelt comeback og hadde jo medalje på NM i fjor. Hvis Thomas har fått ristet av seg sykdommen den siste tiden, så tror jeg må skuffe Vossinga og si at jeg tror Thomas alt skal være litt favoritt i den duellen. Vi kan vel ikke enten ønske alle lykke til i morgen? Nei, vi må ønske alle lykke til, og kanskje litt spesielt da 44 år gamle Kristen Skjeldal. Ja, da gjør vi. Takk.